Sander, og vi skal dra og trene nå. Jeg og mamma. Så det blir bra. Ja, og vi... Oi, det var litt mørkt her. Vi kom hit på mandagen, og vi skal være til mandagen, og det er lørdag i dag. Så det er to dager igjen. Ja. Så det blir bra. Og så etterpå så skal vi tenke vi kanskje dra en tur til byen. Åh, det er så varmt. Så det blir sånn. Så vi ses. Kjøpesenter, for det så veldig varmt ut. Så ja. Tilbake til hotellet igjen, at vi har kjøtt litt ut om vi fant oss noe klær eller noe. Sånn? Ja. Har du god mat? Ja, det er bare det. Du har vært mett da? Sting. Sting? Det er i hvert fall bra at du har vært mett. Det er mye rart. Kultur her. Da skal vi på Hollister, siden jeg har lyst til å dra dit. Da vi drar hjem. Så ja, så vi skal dra dit. For avreise i morgen, klokken 8. Flyet går 11, men vi må være 2 timer før. Så ja, så er vi sikkert hjem sånn 4-tida. Ja, og så får jeg håpe jeg klarer å få med alt hjem. Det er viktig. Ja, så vi prekast. Sikkert. Da skal vi ut og spise. Siste dagen i Paris. Ut og spise siste dagen i Paris. Det rimer. Thank you.
da har vi kommet tilbake etter vi har spist. Jeg er best. Nei. Slutt nå! Jeg får jo det. Det er ingen. Ja, vi har kommet tilbake etter vi har spist. Og så må jeg pakke ferdig siste rest før avreise i morgen. Oh yeah! Så det blir bra. Kom hjem, og vi skal begynne å pakke ut alle tingene og alt, så ja. Så vi snikast, så det er en del kofferter å pakke ut. Så jeg avslutter bloggen her nå, så vi snakkes.